Regjeringen og Stortinget er enige om en tredje pakke til næringsliv. Og blant alle milliardene som nå triller ut, skal noen også finne veien til kommunene, til studentene og til grønne investeringer. Ja, kurven har heldigvis flata ut noe. Likevel antallet døde og smitta etter koronaviruset øker time for time. Og parallelt med det renner milliardene ut av den norske stat i et forsøk på å redde norsk økonomi og norske arbeidsplasser. 310 milliarder kroner var prisen på krisepakkene til næringslivet sist fredag. I går var prislappen økt til 370 milliarder kroner. Og hvor mange ekstra milliarder har dere klart å plusse på i sene nattetimer nå, Arbeiderpartileder Jonas Gahr Støre, når dere har diskutert og blitt enige om denne krisepakken? Ja, nå skal den presenteres utover på formiddagen. Jeg tror finansministeren han får sitte med den endelige kuleramma, men vi i Arbeiderpartiet er fornøyd med at vi nå har fått veldig konkrete tiltak som betyr noe for tryggheten til folk. Her er det altså et ordentlig løft på kompetanse for de som blir nå permittert, ledige, at de kan bruke den tida til noe fornuftig gjennom tilbud om bedriftsintern opplæring. Her kommer det viktige beslutninger om å fremskynde investeringer i fangst og lagring av CO2, industriprosjekter som er viktige. Her kommer aktiviteter knyttet til vei, bane, havner som skal bygges og hvor arbeidsfolk må på jobb. Og så er det viktig at vi da får til også, når vi får dette med fangst og lagring, at vi også får noe satsing på det klimaviktige arbeidet. Og så er det penger her som kommer til kommunene, som står i første rekke. De må få mer penger nå, og de må få trygghet for at det kommer mer i det reviderte budsjettet. Og jeg tror summen av dette er at Stortinget igjen har vist veldig stor ansvarlighet, vilje til samhold. Vi i opposisjonen på Stortinget har snakket godt sammen og har møtt regjeringen på en veldig konstruktiv måte, og de har også møtt opposisjonen. Så jeg tror dette er sterke tiltak som vi har klart å gjøre noe som virkelig betyr noe for de mest utsatte folk og bedrifter i denne situasjonen. Vi skal høre litt med finansministeren etterpå hvor konstruktivt han syns alle disse innspillene og vedtakene som dere skal gjøre i dag faktisk blir. Men først til deg, Sylvi Listhaug, du er nestleder i Fremskrittspartiet. Dere kalles nå firerbanden, de rød-grønne med FRP. Og da lurer jeg på, har dere inngått et varig forhold? Nei, det hadde nok vært ganske naturstridig. Men det er klart, i den situasjonen som landet nå står i, så er det helt naturlig at alle partier samarbeider om å bringe Norge gjennom denne krisa, som er den største som vi har sett i fredstid, i hvert fall etter andre verdenskrig. Og jeg tror alle føler på det ansvaret som vi nå sitter for, eller med, både overfor folk som nå har mistet jobben, og jeg mottar fortvilte mailer fra folk som ikke vet hva fremtiden bringer, som er blitt permittert, som er redd for økonomien, som er redd for ikke kunne betale lånene sine. Så det er den ene aspekten, og andre som da står i fare for å miste bedriften og livsverket sitt. Ok, og så dette her har dere felles, det er helt klart. Nå tok Støre en del av de tingene han har vært opptatt av, som blant annet handler om kompetanseheving, og jeg vet også flere er opptatt av dette med grønne virkemidler. Hva er det FRP har fått igjen i natt? Nei, vi har fått igjen mange viktige ting som går på for eksempel industrien, som vi kommer tilbake til senere i dag. Også har vi fått til mer penger til veivedlikehold, rassikring, den type virkemidler som både da er bra fordi det trengs å gjøres. Det er mye veier som må rustes opp, og rassikring trengs det mange steder i landet. Men og i tillegg til det så kan det bidra til at norske bedrifter får jobb å gjøre. Så det er både for å løse problem som vi har i samfunnet, som det må gjøres noe med, og vi får folk i jobb. Så det er to fluer i et smekk. Okay, og det er jo sånn vi prøver å tenke. Hvordan kan vi skape aktivitet, få folk ut i jobb, og gjøre mest mulig for å holde hjulet i gang? For det, den smellen som vi nå står i er formidabel og bekymringsfull. Jeg må be deg ta det punktet med nå, fordi det er så mange som skal være med i dag. Audun Lysbakken, SV-leder, du er også med. Hva er det SV har fått for stempel i den krisepakken som nå kommer?
De tingene som er nevnt nå er jo ting som har vært viktige for oss. Vi har nå altså en avtale på plass om å forsere beslutningen om investering i karbonfangst og lagring. Det er et kjempeviktig klimaprosjekt. Det er også et kjempeviktig industriprosjekt, og derfor veldig relevant å få gjort i forbindelse med denne krisen, fordi en av de store utfordringene vi står overfor, det er hvordan vi skal sørge for at industrien vår kommer gjennom dette på en måte som sikrer arbeidsplasser, som sikrer nye store prosjekter, og som samtidig bygger en bro fra løsningene på denne krisen til løsningene på den neste krisen, klimakrisen. Men Lysbakken, Lysbakken, et lite øyeblikk, så vidt jeg forstår, så handler det om at det skal tas en investeringsbeslutning senest i statsbudsjettet til høsten. Og det er vel noe annet enn en krisepakke som vi diskuterer nå? Nei, fordi det er viktig å få forsert tidspunktet for denne beslutningen. Fordi det handler om å skape trygghet for at en får på plass større prosjekter for industrien vår, også litt fram. Det er usikkerhet rundt det som vi nå ser bre seg i kjølvannet av oljeprisfallet. Og da er store grønne prosjekter en del av svaret på det. Så vi er også enige om at vi skal sette i gang utredning av karbonfangst for forbrenningsanlegg i Bergen, Trondheim og Stavanger. Det er selvfølgelig ekstremt viktig for løsninger på klimakrisen, men det er også veldig viktig for å skape trygghet for industrien vår nå, at vi kommer i gang med disse her store klimaprosjektene, som også vil være store industriprosjekter for Norge i årene som kommer. Jeg vet at flere av dere har vært opptatt av milliarder til kommunene, ikke minst Senterpartiet, som der Trygve Slagsvold Vedum tidligere foreslo at det skulle bli 5 milliarder kroner til kommunene. Men jeg lurer på, Støre, hva skal de pengene brukes til? Ja, reis ut i kommunene og spør hva de nå opplever. De skal ta vare på sårbare barn, de skal ta vare på eldre, de skal drive smittevern, det har de pålagt etter loven. De skal sørge for at fastlegene jobber. Så kommunene har jo nå vært i en situasjon hvor de nesten måtte vurdere å begynne permitteringer. Og det går ikke for å holde de viktige hjulene i gang. Så her er det snakk om å opprettholde helt viktig drift for vår velferdsstat. Det er snakk om å gi dem trygghet for at de kan planlegge for det. Det er en del av smittebekjempelsen. Og så er det jo en del aktiviteter her som kommunene etter hvert kan sette i gang, som også handler om etterspørsel i økonomien, at det blir jobber og ting å gjøre. Så dette er veldig vel anvendte penger, og jeg er glad for at det kommer på plass i dag, både til fylkeskommunene, veldig mye på kompetanse, og til kommunene. Og som sagt, så må det også komme noe i det reviderte budsjettet senere. Kommunene er førstelinje her, og i styrke. Støre, nå har vi med oss også forslagstilleren som har fått gjennomslag åpenbart. Trygve Slagsvold Vedum, Senterpartileder. Hvorfor er det akkurat kommunene som trenger pengene nå? Dette var jo egentlig ment som en krisepakke til næringslivet. Jeg må bare si god morgen først, for jeg fikk melding når jeg våkna nå. Jeg våkna for 30 sekunder siden, for jeg jobbet hele natt. Så jeg har ikke sovet så mye om natt. Ja, det er sportig at du er med da, for å si det sånn. Men det er noe grunnen for at vi er opptatt av det her med kommunene, er jo at du kan få pengene rett ut til håndverkere, anleggsarbeidere, småbedrifter rundt omkring i hele Norge. Og så var erfaringen fra 2009 at det var et veldig effektivt virkemiddel. Man fikk spredt penger i hele Norge, det var lite byråkrati, og man fikk satt penger sånn fort i arbeid. Det er et rart uttrykk å sette penger i arbeid, men altså at det går rett fra en til at vi bestemmer det i Stortinget, til at det er en folk som får komme seg ut av dagpengekøa og over i arbeidsplassen. Det er det som egentlig er poenget. Altså, i stedet for at snekkeren går på dagpenger, så skal han kunne begynne å pusse opp skoler og gjøre gode tiltak rundt omkring i Norge. Og derfor så er det bra at vi starter med det nå? Altså, jeg vet ikke hvor mye dere har sagt. Vi kan ikke si alle beløpene nå, for vi skal jo lande det litt senere på formiddagen. Men poenget var jo hvordan kan vi gjøre ubyråkratiske, enkle tiltak som gir raskt effekt rundt omkring i hele landet vårt. Og det har vi fått til, og så er det veldig fint det som nå skjer. Altså, når vi jobbet sammen 3 døgn, og vi klarer å få til ting sammen, og vi skal også da lande endelig nå i Stortinget om et par timer, men det har blitt en bra løsning.
Det har noen vært inne på før deg, Vedum, men nå må jeg vende meg til deg, finansminister Jan Tore Sanner. Nå har vi hørt at Senterpartiet har fått til kommunene, Arbeiderpartiet har fått på kompetanse, FRP har fått penger til ras- og veisikring, og SV har fått på plass karbonfangst og lagring. Her er det mange, mange gode punkter som markerer hvert enkelt parti, men er det bra for krisepakken som er den blitt bedre enn den du la frem på fredag? Vi har fått gjennomslag for den pakken som regjeringen la frem, nemlig at vi skal gi en form for kontantstøtte til alle de bedriftene som mistet inntektene sine over natten. Det er det aller viktigste tiltaket vi nå gjennomfører. Det er mange små bedrifter, det er mange ansatte som kjemper en innbitt kamp for å redde arbeidsplassene sine. Det var et viktig tiltak. Så jeg er glad for at Stortinget står samlet. Jeg mener at det er viktig i en krisetid. Det er viktig for å skape trygghet for arbeidstakerne, og det er viktig for trygghet for bedriftene. Så må det også være slik at vi i en krisetid hvor vi bruker mye penger, også passer på å bruke dem riktig. Fra regjeringens side så har vi vært opptatt av at tiltakene må være målrettet, de må være effektive, de må sikre inntekten til folk, og vi må sikre at bedriftene har likviditet. De tiltakene som har vært fremme i diskusjonen nå, de er det bred enighet om. Det har mer vært et spørsmål om når er det disse midlene skal komme. Regjeringen har vært helt tydelig på at vi skal kompensere kommunene. Vi har ment at vi burde ta det helhetlig i revidert, og nå kommer det noe nå i stedet for. Det er helt greit. Kompetanse er vi enige om å satse på. Det som er sagt om karbon, fangst og lagring er helt i tråd med regjeringens tidsplan. Så dette er mer et spørsmål om når er det man skal iverksette tiltak. Fortsatt så er vi i den situasjonen at Norge langt på vei er stengt ned. Da er ikke tiden inne til å sette i gang aktivitet, men den tiden kommer. Så derfor så er de pengene som nå kommer inn, de kommer til å bli anvendt, og de skal settes inn på det tidspunktet som er riktig. Men jeg må spørre deg, jeg skal ikke si at det kom fra mitt eget bryst, men jeg hørte en kollega av deg si at nå løper dere maraton i sprintfart, og det er jo ikke noe maratonløpere egentlig ville anbefalt, og jeg vet ikke hvor lurt det er heller at dere går så utrolig raskt fram akkurat nå. Er du bekymret for det? Jeg ønsker å holde fast ved den planen som regjeringen har lagt, nemlig at vi var inne i de to foregående ukene, så var det en akutt krisehåndtering. Der har vi samarbeidet godt med partene i arbeidslivet og godt med Stortinget. Det handlet om inntektssikring til folk. Mange som ble permittert, de må sikres inntekt. Så har det vært snakk om likviditet til bedriftene. Det har vi fått på plass. Nå er mitt blikk mye rettet på hvordan vi skal komme ut av denne krisen. Vi må sørge for at vi har et livskraftig næringsliv, trygge arbeidsplasser kan skape verdier, og derfor så er det riktig å sette inn midler. Det blir en maraton som vi er inne i. Men jeg mener at de tiltakene vi har fått på plass er viktige, men det må være målrettet, det må være effektivt, og det må være tidsavgrenset, og vi må sette inn virkemidlene på det tidspunktet som er riktig. Ja. Ja, og det kommer til å være en maraton videre også, for det er jo en dramatisk situasjon i mange bransjer. Og det er viktig å få på plass penger til kommunene, rett og slett, for vi har jo fått en del meldinger om at kommunene slutter å etterspørre varer og tjenester hos private, fordi de er redde for at Stortinget ikke stiller opp med de pengene som vi lover. Og det er derfor det er så viktig å vise nå at ja, det kommer penger nå, det vil komme penger senere. Nå må ikke kommunene i tillegg begynne å bremse opp pengebruken som de egentlig ønsker å bruke. Man ønsker heller å legge til rette for at de skal pusse opp skoler, sykehjem, ta hånd om oppgaver som uansett bør gjøres, sånn at vi får sysselsette snekkere, elektrikere og alle private aktører lokalt som kan da sysselsettes på den måten. For vi som privatpersoner kjenner til å bli mer forsiktige med å pusse opp huset og bruke penger. Nå er det viktig at det offentlige bidrar til å holde hjulet i gang. Støre, du også, vil også inn på her. Ja, jeg vil bare si at det er forsvarlig å bruke disse pengene nå i den krisen. Og det er forsvarlig å gjøre det på en måte som ivaretar en sosial profil. For vi har sett nå allerede forskning viser at de som rammes hardest er de som er mest sårbare fra før.
Det er de som ligger dårligst an til å kunne få jobb igjen i arbeidslivet, de som har vanskelige private situasjoner, og der må fellesskapet stille opp, og det mener jeg at vi klarer å gjøre også med denne pakken. Jeg vil berømme partiene som har jobbet sammen for å få til det. Ok, men det vi trodde dere skulle diskutere i utgangspunktet, det var jo faktisk krisepakket til næringslivet, Jan Tore Sanner, men de store pengene i denne pakken, de 50 milliardene som skal gå nå til små og mellomstore bedrifter, de driver du å forhandle med partene i arbeidslivet om fram til og med fredag, stemmer det? Ja, det er helt riktig. Og det er kanskje det aller viktigste tiltak vi nå iverksetter for å trygge arbeidsplassene og sørge for at vi har et vekstkraftig næringsliv når vi kommer ut av krisen. Nå sitter vi sammen med NHO, LO, Finans Norge, Virke og også små og mellomstore bedrifter for å få dette godt innrammet, slik å sørge for at pengene kommer raskt ut. Det er mange som nå trenger cash og ikke kredit for å trygge arbeidsplassen, og det kommer. Men pengene, de skal vedtas i Stortinget i dag, utover dagen i hvert fall. Tusen takk til dere som var med i dag. Mitt navn Lilla Sølhusvik.